Slåta med imponerende landslagsstatistikk. Velkommen til pausepraten onsdag 31. mars ved Arve Vassbotten. Diogo Jota har skåret 3 mål for Portugal i denne landskamppausen, og alle 3 på hodet. 24-åringen har nå 6 mål på 10 landskamper for Portugal, og tallene blir ikke mindre imponerende av at han bare har startet 5 ganger, og på de har han 6 mål og levert 2 målgivende pasninger. Han skåret 2 mål mot Serbia i helgen, før det ble en ny skåring mot Luxemburg tirsdag. Tilsammen for Liverpool og Portugal har han denne sesongen spilt 30 kamper, 17 ganger har han startet, og 15 mål har det blitt. I Norges gruppe i VM-kvalifiseringen hadde Gini Wijnaldum både skåring og assist da Gibraltar ble slått 7-0. Ozan Kabak var også tilbake for Tyrkia, som ga bort en 3-1-ledelse i kampen mot Latvia, som endte 3-3. 5 Liverpool-spillere skal også i aksjon på sine landslag onsdag kveld. Thiago og Spania møter Kosovo på hjemmebane, og midtbanespilleren har kommet inn fra benken de 2 første kampene. Andy Robertson er ventet å spille sin tredje 90 minutter på 6 dager, når han skal lede Skottland ut mot Færøyene. Kostas Tsimikas spilte 80 minutter mot Spania før han slet med en skade og ble sittende på benken i privatlandskampen mot Honduras. I kveld skal Hellas møte Georgia i VM-kvalifiseringen. Sharjan Shaqiri har imponert stort med 1 skåring og 2 målgivende pasninger for Sveits. Det kan bli mer å juble for når de møter Finland i kveld. Mohamed Salah har gjort et ferskt intervju med Marca, og der fikk han spørsmål om han ønsker å forsøke seg i Spania. Jeg håper å spille i mange år til. Hvorfor ikke? Ingen vet hva som vil skje i fremtiden, så kanskje en dag, lød svaret fra Salah. Like før hadde han blitt spurt om det var på tide å flytte på seg. Jeg foretrekker jo ikke å snakke om dette nå, svarte han på det spørsmålet. Liverpool-ledelsen skal ikke ha hisset seg opp over det siste intervjuet til Salah, og det gjorde de heller ikke da han ble intervjuet av AS før jul. Men Salahs uttalelser vil garantert føre til at Klopp vil få spørsmål om Salahs fremtid når han møter pressen i forbindelse med de 2 kvartfinalene mot Real Madrid. Dominic King i Daily Mail mener at Liverpool-angriperen flørter åpenlyst med Real Madrid, og at han ikke burde gjort det på et tidspunkt der Liverpool trenger ro i rekkene. James Pearce tror ikke er sannsynlig at Salah vil forlate klubben i sommer, men at det foregår et spill som ledd i kontraktsforhandlingene med Liverpool. Det har vært mye støy og spekulasjoner rundt Salah etter intervjuet med AS, men det er åpenbart at det foregår et spill rundt ham. Hvis korona aldri skjedde og økonomien til storklubbene var bedre, ville Liverpool kanskje blitt fristet av et bud på 130-150 millioner pund, sier Pearce til Liverpool.no. Han legger også til at Klopp så langt ikke har fått noen signaler på at 28-åringen ikke er 100% fokusert på å gi alt for Liverpool. 2 av Liverpools Premier League-kamper er blitt flyttet til nye tidspunkter. Bortekampen mot Leeds på Ellen Road skal nå spilles mandag 19. april klokka 21, og skal sendes direkte på Sky Sports. Hjemmekampen mot Newcastle får tidlig avspark lørdag 24. april. Den vil nå starte klokka 13.30 og bli sendt direkte på BT Sport. Begge kampene blir også vist direkte på TV2 Sport Premium. Liverpools første kamp er førstkommende lørdag klokka 21 mot Arsenal på Emirates, og etter den følger kvartfinalen mot Real Madrid allerede på tirsdag 6. april. Vi tar nå påskeferie fra pausepraten frem til tirsdag 6. april og ønsker alle en god påske. Liverpool.no blir selvsagt oppdatert på vanlig måte gjennom påsken, selv om podcastene nå tar en liten pause. God påske!